Hei! Velkommen til denne 360-graders opplevelsen av filmsettet til Den tolte mann. Veldig hyggelig å ha deg her. Du har fått på deg VR-briller, og du ser fantastisk ut. Men kanskje vi skal teste ut litt? Da kan du prøve å se dit. Og så tilbake med meg. Fantastisk, veldig bra. Hva med dit? Og tilbake med meg. Ja, ja, ja. Dette klarer du helt strålende. Så da foreslår jeg at vi bare setter i gang. Lykke til. Da befinner vi oss langt, langt nord i landet, nærmere bestemt Sommarøy i Troms. Og dette er en helt fantastisk location hvor det var veldig, veldig mye vær. Kulde, snø og storm, og alle hadde neglesprett i ukesvis. Men du skal jo selvfølgelig kjenne det på kroppen når du lager film fra 2. verdenskrig. Det du ser på båten der borte nå, det er noen av sabotørene som Jan Baalsrud var ute på oppdrag med. Så dette er scener hvor de innser at de kanskje er på vei til å bli tatt av tyskerne. Da er vi inne i en annen scene, og nå har vi flyttet location til Østlandet, nærmere bestemt Vippetangen i Oslo. Men i filmen så skal det se ut som vi er på havna i Tromsø. Tyskerne har klart å spolere oppdraget, og flere av de norske sabotørene fra båten står oppstilt foran den tyske Gestapo-sjefen i Troms, Kurt Stage. Han har 12 menn notert på lista si, men har kun klart å få tak i 11 av dem. Så nå begynner for alvor jakten på den 12. mann.